Hvert lífið þú fyrir? Hvert fyllt þú lúf? Hvert brennir þú fyrir nokkrum? Múinu fyrir, ég brennir fyrir Guds orði. Þú röttu bíblinu, reformasjónsbíblinu, King James. Hún krúnan af reformasjónu. Til hennar og í katolska skötjan, katolika kyrkjan, ligger etter, til henne hun ligger etter, til henne hun heter. Hun vil hava henne av venen. Og allar henne av perversjoner, til katolska kyrkjan som gjør allar av perversjoner ut, til setas i allar immun til King James, allar metas vi King James. Til metas vi ongen av dem metas vi hver ära. Det är mättas vid King James. Ja. Det som är brännen för i livet som är. Det som är livet för. Det är kattlig god gammal. Att höja och bojda ut King James. Försk. Som god gammal att höja. Och ge allt med folk. Jag har rättlis första präntning av Fyrir sko King James, tver fyrir jöknum. Næstan lífið við æru fyrir. Og hefur skrifað vímerskingar nýjur til ein lítil fúinnpúsing, ein eðla tver af hverju blæsugju. Kommasetting, orðar að fylgja, okkur pikkul úti. Og onkur er það breyting í frambúrarmerskjum. Þú veist, ég sér frambúrar mersinni yfir öllum þannig hebraísku nöfnum sort. Svo það sýt ég nú um mótnanar og gerir. Ég hef spurstur við kunum prenta eru útgáð af fyrirsku King James næst fyrir við prenta. Það sær út til að tói fyrir að lofa mér til. Það kostar svo vandu, það er að gönt prentplatnar, men til æreprenting. Men jeg sier, Vittor, altså, Erasmus, hvor jeg han prentet, han prentet ikke det samme. Han prentet en av rønnsøy og reviderer en utgave. Han gav ut 5 utgaver av Textus Receptus. Luther gav ut 3 utgaver. Og King James er ferdig med noen 4 fynpussinger. Og det var også kallet jeg utgaver, selv om brøytingene her er minne enn kjø Erasmus og Luther. Så er det at jeg uttaler det til at det er at jo, vi må kunne, altså, du vet, rønse teksten for hver prenting. Ikke brøyta vilt i vrøver, ikke. Men her er det ordnet så at jeg kan ikke brøyta vilt. Tøy at i sørste måned, eller næssørste måned, mener jeg, gjørde rettingar ærenda skulle til prentingar i 2016. Ta blivu InDesign dokumentin og lögt og ta sørste tøyna veri nøytra a ratta ui PDF-nun, man terga svo utlani jeg var nøytra at opna øyna og øyna sui ui Illustrator og ratta ui di her, ta kan bara ratta øyna reglu jeg ma kopiera det ur til gamla PDF-nun og paste den inn, placera den og alt det her. Ta tekur hana lötu. Og så gøymer man det. Og det vil si at det er omøvelt å brøyde for nek, for hver brøyding teker egentlig forlenget tog, men det gjør til at man er så øyelig forsiktig, og man gjør det så spekelig, og man ser, altså, og man gjør ikke for nek, for det første man gjør ikke for nek, til man kan ikke, og man hver brøyding teker så lenge tog gjør man ikke feiler. Jeg har alltid at Herren er atlet av sånn her. Så nu sitter jeg her og rette og i bøyblene og i Illustrator. Rette, du vet, åpne øynene så i gøymen da så og lukket da så. Ja. Og til leier morgen, Herren vet ikke om klokken 6, leier morgen. Opp av bia, du vet da. Da må jeg. Knela vid soffena. Og jeg lær meg fortelle deg altså at
Jeg ætlaði að gera sjöttu ef, jeg ætlaði bara að bíja stutt, bíja bara sjöttu stutt. Og svo bæði fæði var og þá ég segi ammenn og rösti mig upp. Þá kjendi til að andin var syrgin, að kjettur. Og hann spyr, viltu ekki bruka mörg tói um minni nervir enn svo? Leggur du ikke mer ui mye enn så? Jeg føler det, kjenner det, hører det, hører det nye mer. Men ta hei jeg altså røst meg og tenner kjetlen, fikk man en drekk av munn. Men så kom jeg til atter, ta hei skulle sette meg. Han bjøver meg iver, han sier, kom iver, vite om ikke fytle det. Vite om ikke fytle det. Til at jeg ikke bo, jeg er bygge. Alt, og ta, jeg har først ting og troboarar og tænastur som bi fyrir hvern morgun og mennesker som bi fyrir skulu blø frelst. Ta eg var lir við alt det her og bi fei var sagt amen. Ja ja. Men eg boi ikkje et transra nervur eg opna ikkje hendene og tilbe. Men nu bjó eg mer. Eg heldi ta, han bjó eg mer og så kom eg iver sama stað. Han har putt under, knelen nir her. Og så blundt jeg hitt opp etter å åpne hendene her, og det er ikke 2 sekund, 3 sekund, så kom det. Det kommer nir her, jeg føler det. Det kommer akkurat, det kommer lekkert tett, bort nir her, og så vekser det ut etter. Det er akkurat som høyt, det åpnes akkurat, og så kommer det, nir i kopp, nir i høyt, Og nir yfir eigin í ausinu, það sem nýr hér, nýr til, alla veginn, onkund er nýr oyrinu. Og svo allur skallin inn í ui og enn leggst tettfælti. Það kemur alltaf nýr hér. Og það arbeir, það melur höttu og það fyrir inn í höttu. Og ég blei simpelt enn, blei hæ, altså, þú sagst hversu glæfur ég í morgun, að? Jeg blev hei. Altså, glæver. Even naturlig glæver. Små drutjen, du vet det. Og så der. Han sier, kom. Læk det ikke mer ui med en så. Altså, vil du ikke heve? Vil du ikke heve? Han sier, vil du ikke heve? Og møte vi med. Jeg vet ikke hva det til er. Altså, han nærste. Han nærste vi med. Og til at vera, jeg blei að vera filter við andan, til ikke bara at, til nekka, til ikke bara en setningur, til ikke bara nekka som man sigur, til ikke til at hefa lýsinn nekva bøkur, til det æsne, til hjálpa til, og til ikke bara lífa rætt, til ikke bara lífa høylagt, og bya nekva bønir, alt gott, men að vera filter við andanum, Det å være filter ved andan. Anden en ande. Anden, ikke en ande, men holde anden ande. Anna går til fyllerande eller fyllerande ikke. Du kan si at du være filter, men ikke være. Men hever han filter, så han filter. Og det noe ongoing, altså det noe som helder av fram. Det ikke det her, jeg ble filter for 20 år, tror jeg. Du filter i det? Det her det hva livet du fyrer? Du tenker at liv ikke bare, ja, fjør, og gjør. Nå, et liv hvis du er livende, så det nu. Det nu. Du sier man at kristen liv et aktiv Kristenlöf aktivt till er, alltså, till er kvarja löttu, från sekund till sekund. Halleluja. Jag har näka liva för det. Och, ta i herren djävdar ett kall, så hever han kraftina till tax, till ta tänastna, till ta kall. Ett kall är og kall til at utføra nekka. Og han vantar seg til at du først ut av sjálfun.
Jeg husker om til Joar at negv så klauk. Altså, tøyn klaukskaper og tøyn donaskaper kan komme i vegen fyrir at Gud kan bruka det. Hugsa om det til Joar. Eller tvei. Hugsa om det. Tøyn donaskaper, hvis du stålar av han, så det en blompa fyrir at Gud kan bruka det. Men hvis man hugsa om Paulus, han var en högt lærd og skriftlærd og farseer, lærd og vid Gamaliels fötter, men han råknade det allt som skadden för att han måtte vinna Krist. Det vill säga att men Jesus kallade han. Han kallade han, han och han brukte Paulus mer än alla hinner som inte var lärd. Han brukte Paulus, men Paulus måtte emojast. Han måtte råkna allt sitt egna som skadden. Det gjorde han ju. Fyrir at han måtte vinna Krist, til vil sige at allt som du dår, allt som du lærst, det må bare leggjast på allt der. Det vil sige at du offrar det til Gud. Du legger det nye herre, og du lyder sjått her. Du lyder av Guds veløying, Guds rødd, Guds kall. Hvert vil du, herre? Det ikke sånn at Tu så klokur, tu lass og negg, tu lys og negga bøkur, så fyrst du að læra enn mær, så snegg og æra teologiskúla, og så dó du allt så gongur til her som er klokt hødd, men er dett hjärsta. Það dó er ikkje til ein hundans fløy flygvande lost. Það dó er ikkje til negga som helst. Ég sé það kraftut, tu mænda kraftut. Men Gud har inte mött att du dör. Att du dör. Men du lägger den i. Ja. Och just när Gud valde sig Moses. Han var lärdor i öllum vísdom och öllum lärdom i Egyptalands. Du vet, han var inte buttur, han var inte övidande. Men det var ett höjt heller inte Petur ett höjt. Men hví valdi hann tóir? Tói að tói veru villir að fylgja og higg hvert óttu hvort menneska kan blífa til og Jesu hond tóið að sig jætli kalli, Petur, hann bara verið fyrstjum með áur. Hann blóið en veldjur apostel. Altså hann holdt hér uppi við hann roknaði að vera jánu við Paulus. Det bara þegar Paulus blóið apostel til høytningarna og han Gud brukte han til å skrive sånn ekv så står han part av Nye Testamentet men Peter var en større apostel men så er det øyne til altså det er hvor skal man meta hver er vid å meta om hver er størst Jesus sier det at om einhver av dykkum vil vera størst, så skal han vera minst. Så skal han vera tennar til öll. Han skal, du vil eimugja sig. Vil du vera stór, så skal du eimugja sig. Det her er, at hvis du kjemur inn i Guds rúti og stålar på tøyn lærdom, og te er tøyn høtja, te er tøyn stål, forbanna over verdu, lorst endi. Du forbannar jeg kjøtt du erst. Du en stinkande klodde. Bannar vært han som gjør kjøtt til armsun. Jeg har lista fyr. Jeremia 6:5. Sva syr herren, bannar vært han med av som trostar av mann. Trostar av, lytur av mann, det vil si menneskje. Mann. Og gjør kjøtt til hold, kjøtt til armsøyn, til styrkesøyna, sin stål, sitt alit. Og hvers hjärsta vøyker for herren. Herren vil hava ditt hjärsta. Og færa han til hjärsta, og han øyet ditt hjärsta, og du bodger det, så kan han fylla tv-søynen anda, og han sara ande, kan læra til og veløya til, Han sier at andi kan, hvis du gjevi det, hvis du offrar det,
så kan han säga and, Guds ande kan komma i det och simpelt hen snacka vet du och tumma oss. Geva där tankar stimulera det loja det och to höra tunna tankar men to höra en ära en ära rött en annan person oj eller om to tött. Ja. Hata kan man uppleva. Ikke bare en liten løte. Jeg hørte Gud si i 2 år. Nei, du pratet med han. Og i tøyma hos. Og han løg det. Vi synen anda. Som ikke bare et øyde. Ande ikke bare et år i Bibelen. Ta i det ta i det ta i ande stender i Bibelen. Så betyder han ikke. Og hva er det anden? Han er en ande. Jag kan han komma, jag kan komma och han kan färra. Nu kommer han här, nu är han störst här. Men han bor i hjärtan och känner frälston. Och tar ett insikla och det är inte så att, att du missar frälstorna hvis du inte... Hvis du inte... Alla tojerna, men jo, det må vara dagligt. Det är ett aktivt. Jeg trykker bare frafall, så det fløyter etter, og jeg har sett det godt såret. Til å si at vi en lampa, vi et, ja, en lampa, olja må være av, vøyker må pleiast, og her må være brennende. Sløkna da, så du deigur, og så må det få oss atter å brenne, og ta ønsken olja av lampene, så først du ikke brenne. Og hva er det til, lik vi, jo til lik vi til at du er sånn sløkna av deigur, deigur. Og hatt så i Lukas 15, ta et han bursdur, ta han bursdur vilste soneren kom attur, ta sig i fægeren, hesen soner må en vær deigur, og livande attur. Du blev livande attur, så var du livande øynafyr, men du døye, nu du livande attur. Du kan bara bli livande attur hvis du varst øynafyr livande, men så døye, og nu du attur livande. At det sier god feir om hvordan bortvilsta sonen til en baptista blinda nissa. Tid av nokta Guds år, og tid litta tikkara darbi skrepo, læro og pum Guds år, tikkara falslærande kleiner. Det är blinda er av tikkara egnen læro. Tid du ikke suttja Guds år, tid du suttja allt vi tikkara indoktrinera av brillon. Knusa sig brillorna som du bläckar där till helvete så läs Guds år vid öppnet suttjande i ägjum. Man har en suttja salvat i ägjum. Smyrja salvat i ägjum, man ju. Vers 6, Jeremia 16, 6. Vad signar han med över som tröstar av herran och kvars vän herren är? Det är gott att vara vad signar över god tröst av herran och vän av herran. Herren är ditt hjärtans allit. Du kan helt inte luta av ditt egna hjärta. Ditt hjärta är inte till att luta av, helt inte mot. Jag luta av mitt egna hjärta. Jag luta av Guds år och jag luta av Guds rönsande eld. Jag må god rönsa med vissen eld. Rönsa allt ur mig som inte är av honom. Dagliga. Jeremia Seijan Nudjo. Hjärsta är svika fullt och på öll ting och vänlöjseliga vant, desperately wicked. Wicked är, ja, önskapsfullt, wicked, vant. Vant märker bara önt, ringt, nyarligt, önskrilligt, sindarligt, önskapsfullt, vant är ett gammalt fontår, uslängst och förrest, och det märker wicked, vant. Hvor kan kjenne det? Du kanst ikke kjenne det. Du kanst ikke kjenne det. Du kanst ikke bare være løyder av din egen hjerte. Du måtte være løyder av Guds år. Du måtte kjenne Guds år. Guds år må anvende det. Runga ut der. Anvende det. Og du måtte være livende. Du måtte være biende. Du måtte søke Gud inntil du finner han. Og du måtte se, og til tess, så måste du söka god fist. Lämna kom in till det. Att lämna kom in till.
att ta i god vill kalla det, ta i god kalla det du vill bruka det, så för allt ta vara melder vinter om det, allt vill Satan vill ha det ut här så att du vill avskaffa det av du som är i heimen nu. Men här är det här att du ska renna in i tornet. Navn herrens, herren är den stärska tornet, du ska föra in i tornet och gojma det och du måste sätta herran först. Och det är inte bara att jag sätter herran först. Du måste göra det. Du måste ge honom till den bästa tog. Du måste ge honom till den bästa tog man har av dögnen. Jag ber om kvällarna vid fallet honom i sången till er inte värst. Du måste föra upp andra gärs näka, ta det var friskor. Fær ut av vese vaska der. Fader en temon fyrst kanska intlert vaknaver, og så, du varst, 2 timer andre fyrt til arbeids. Nu du fryskur. Nu kanst du bia. Nu du best fyre. Til at djeva god du best du tog, og lete han fytla det, og heva et møte vi han, og bliva drutsjene hali andan hon. Så först du all säler smöjlande ut och ja, så är hatta här och de säger här är en troblodje, en troblodje. Nå? Ta är det så att troblodjen är här ute och du är inte här ute, du är här inne. Du har haft en möte, du ängar av det, du minns det, du har ett möte vid herran i morgon. Og du har filter og glæver, salvaver, vi gods nærvære. Og troblodjen, altså du varst, om det så er en troblodje, ja. Og om man så ikke ordner seg, altså om det så, du varst, Satan held det opp i ansiktet, at det hikket, hikket et eller annet jack, og du hatta, hikket troblodjen hatta her, og hatta, du blir allöpna här. Hör vad jag säger om det här. Hör, särst du. Ja. Du är inte här. Du lever för att du öjna kan nägg bättre. Och som Satan, Satan och höjmeren. Och ett eller annat. Och till andra människorna. Och allt det höjla. De kunde inte komma ät dig. Men först du skralltömer ut i hessa ver. Ut till arbetet och allt det som du gör. Og kjemur haumater og djevur god 5 minutter, 18 minutter. Så er det leveraver. Drongan chans. Ongan versens chans. Hadde vi langsam funnet det av. Du måst djeva god til den beste tog. Og ta i du møyna det av din hjärsta. Ta møter han der. Og hvordan jeg møter der, og hvordan jeg kan signa det til immun til. Hvad han har kallat det til, og hvad du gjerst. Så han salvat det ikke, han, det er ikke bare til hugg. Jo, det kan være til hugg. Og i øyne tog, det har vi opplevet. At i øyne tog, gjør det man ikke, man bare, man kallet kom, og nærværen, og opplevingene, og spesielt, og valsegna og tingene, evnaturlige tingene, sammen vi har i andan komo, akkurat som til at grå ølsar, alt blev bare, man blev bare så føtter og velgøtter, og alt bare funnast, og i 8 år eller 2, og det var, man var bare akkurat som i en gråurhus, det var man bare så grønner, ta drippa i av øynene, altså, drippa i av olje, man vev og jøgnen rauma og olje, kvendt han øynast det, fotler proppmetter av gods året, kvendt det, og ditten datten, ankre hendinga tjenast og bia for ankre sjukken her, ditten datten, men så, mitt ut høy djever herren kattle, og så kommer det her til at det byrjar. Herren fortalte meg til og tjei halvfems og i hetlandet, jeg har helt det bøkt at det stender i det bøkene. Han sier, you will be dead for 6 years and I will give you new bones and you shall be king. Og så sier han,
when you are 36, you will be flying. It means flying, flying all over the place. You'll be flying when you're 36. Yeah. Og ja, og 2003 hafi verið. 2033 ja. Og í 2006 sjæi byrjaði að lesa King James, 2007 kom kalli, 2007 byrjaði að taka ég tók fyrst textin hjá Dal inn og rattaði í honum og ég ár, menn það var bara en venjing til að tója. Svo byrjaði í 2008. Men langu her byrjaði það. Það vil sé að það byrjaði það var 36. Ja. Og svo var ég 38. Og svo var ég, ja. Herren fortalte mig allt det här. Ja. Och det är ju 6 och här you'll be dead for 6 years. Ta och jag blev ändå nu tjau. Jag kom hem 2003. Jag blev bein att häva. Ett husmöte här i Runavik. Och jag talade om den reja trajen. Tan reyja trøyin tja Hagar. Nå tja Rahab, manni. Og om Jesu blev. Til det husmøte. Og ta husmøte var liju. Ta talan var liju. Ta kom. Jeg sette meg liju. Altså, jeg blev. Altså, jeg følte i andan at jeg blev skålar iver vid vattnet. Og filter. Filter inn, altså innvendig, ja. Men ta ble jo ikke åndstøypter, men med filter. Tror jeg mannen skjøttene, etter tvær mannen skjøttene kom en eldur i høttet og ble åndstøypter ved kraft. Men den dagen tar jeg ble filter. Jeg råknet i 6 år etter herfra. At det var just oppå dagen, over deg i 6 år. Det var en dag av måned, og det var skåttår. Sånne aktier er Herren. Sånne aktier er Herren. Men hatt er altså, jeg synes det er privat ting, men sånn er det her. Men jeg sa det, upp på dagen. Här blev vi livande attor. Ja. Det var alltså ändur, min ändrösning var stivvis. Hon var stivvis. Alltså i 2 mars, april, eller maj, eller när det var, om var det, blev ändur nu, ta Då fick jag fri i natten, men jag var tistor, tömor. Och så tar jag förklädd till husmöte och prätikar om Jesu blev och var livor. Då blev jag fyllt över vattnet, underdukt över vattnet. Och då följde jag till att det var fullt ändå nu jag var. Men jag följde stadigt inte krafterna som jag har känt för. Så bär jag i 2 månader. Att trät i hela långa bit av nek. Och så 14 august 2003 då blev jag åndstötter. För jag är för i min liv, ja. Ja. Ja, så att jag säger bara också mer att kristen liv är sin sammansätt. Det är inte bara att Det är bara det att alltså ju att han avgörande spurningen är du frälst eller inte. Men så är det också det.
Ertu fylltur? Og fylltur, ja. Salvaður. Og ertu tautega? Ertu tautega? Og tá við sé salvaður, ja men vað signa nøyti altså. Tak, eg veit at her nei sum slash tola ta. Salvaður, ta mustu skia. Du tí bara Jesus sum salvaður, ja. Han hin salvaje. Men jo, han salvar okkum. Vi Jesu Kristi salving, tu vidir i hans liga med. Hans en grøn som i trænen, hun fær saft ur trænen, saften renner i røgnen, at annars hun deg. Søgna Korint 8, 21. Nu, han som grundfester okkun, vi tykkun ui Kristi, og hevur salva okkun, god. God er salva okkun. Hva det til? Smurst okkur på her. Ta der skulle ta i prestaner i tabernaklen, Aron og sinir hans skulle du tæna. Så skulle du der salvast. Ta skulle du blau køyrast av høgra tummel, høgra stauru ta, og høgra øyra, og ta skulle du slettast av høttu. Høgra tummel tåra gjerningar, tåra gjerir, Högra stauru ta tåra vandran, og Jesu ver, they're wandering, as tåra vandran. Og högra øyra, tåra hår, han skulle rønsast ved Jesu blau, som bås på Jesu blau. Vi får ordentliga Jesu blau åkon. Og så skulle han sletta sjefer og høtt, eller restena, ja, oljena skulle han så køyra utan av blau, Og så bare tenk at simpelthen støyta resten om man er høttet. Så der rann ned til skjeggen. Arons skjegg. Ja. Og ja, altså, jeg var ikke, du ganske tål ikke å høre det, men du først har høre det allige, vel? Jeg lærte ikke ut det. Du må bare vende at du vet det, at det noe som øyter gledesolje. Jesus var salvar við gleðisolju. Og var hann salvar við gleðisolju og hann yfir hann það sem salvar okkur. Ja, men svo kan hann salva okkur við sama sem hann blei salvar við. Higgir, Hebrea brevi 8. Stendur Jesus, tu hefur elska rattvísi og hetta misgir. Hetta du misgir. Hetta du misgir. Það gjörði Jesus. Hann hetta í misgir. Tu hetta ég brennivun, vun og öl. Og hver rústrekka sölu? Hetta mistir, tui hefur gút, en tua tun gút, til salva vi gleyis oljene, og pum tuna felavar. Það var sér að Jesus var salvaður og pum. Það var sér að han var salvaður mör, en torva var salvaður vi gleyis oljene. Men kan han så salva okkur vi gleyis oljene? Sjóvandu kan han tega. Og hvordan nekva han salva det vi gleis oljene? Ja, men til og mån til om du iverhøver pressa det inn til hans her, og byr han gjerra det. Byr han gjerra det. Han gjerra det. Han gjerra det. Jeg trykker tog til er andre mørk fyre hvordan nekva vi som kristen kunne veksa og gode og i andan. Og det er øyneste som setter grønser Det einaste som marska god, det vi sjálve. God vil gjerne bruka okkur. Hvorn liv du fyrir? Liv fyrir? Liv fyrir? Jesus skrastriga Guds år. Livet fyrir Guds år, skrastriga Jesus. Livet fyrir Jesus, skrastriga Guds år. Det altså, min troskapur og tænastunni som han givet mig, min troskapur møtt i hånden. Min troskapur møtt i hånden, min troskapur.
ut i kallen han giv mer, ta samantvinnast mer og mer. Mer og mer. Men det kan omkant du bliva bæra truskaper møte tænastene og glömma allt om Jesus. Ja, men så hevde du skjønna tænastu. Så tænn du det sjálf. Det kan man ikke. Det må være fortsettende i samfunnet vi han, fyre han, vi hans har hjelp, under honom, og lødder av honom, stimper av honom, salver av honom, salver til tjeneste av honom. Ja. Og tek alt han for alle tjeneste. Alla tennast upp i Guds rygge. Fyrsta Johannes 2. Fyrsta Johannes 2. 20. Men tid hefa eina smyrjing frá hinnun heilaga og tid vita allting. Men ni har en smörjelse, av svenskun, ni har en smörjelse. Ye have an unction, unction. Ta gonger atter til franskt latuin og te malen her. Unction, og til annars ordfall. Te et spesielt ord, tog jeg vi valgt å bruke spesielt ord her, smyrjing, smörjelse. Frá hinn heilega og vita öll ting. Men svo var séið tjú oisne. Men salvingin, her stendur the anointing, tui hefur bara skrifa salvingin, sum til hafa fingi frá honum. Salvingin sum til hafa fingi frá honum. Hverjun? Jesusi. Vit, hverju vit? Vit kristnu. En salving frá honum. Vi verandi ui tikkun. Og tikkun tarfast ikkja nekkar með að læra tikkun. Men eins og ein sama salvingin lærir tykkun all ting, og sannløgje, og ongin liggen, og enn tó eins og hon hefur lært tykkun, skulu tid vera verandi, ui honum. Minns til að Jesus ui luknilsum om vundræg og grænana, han sier, veri verandi mer, og eg skal vera verandi i tykkun. Og einhver græn som ikkje veri verandi, hun er høgt av, og sáta samna da saman, og ta vera brentar. Og så salvingen hefur lastikun skuldi vera verandi. Vit mú vera trosk, vit mú vera áhaldandi. Vit mú vera verandi, vit mú halda áfram, ta kaus við av sett, fylgja lampunum. Hvernig det? Hvernig lífðu fyrir? Hvernig lífðu fyrir? Hefðu mött Jesus í morgun? Eller svev du ganske enn. Nu får klokkan skjøtta være 20. Jeg vil oppføre tøymer leger morgen. Gjør så vel. Det som gjør seg galtande i falskje, ta i det høyre okkur som de ikke har opplivet sjolve. Altså, jeg forteller dere det at jeg var endur nødjaur, og så ble vi filter, men så blev jeg åndstøypter. Kvært. I trimun stion. Ja. Minst det. Herre vuste meg til de første tøyene da jeg var kommet atter. At jeg var undergjør. Og så først som jeg begynte å genge, så kom jeg opp i 5 trinene. Inntil kom opp. Ja. Og en endur røysen i 5 trinnen. Nei, man hører ofta folk til de hører om ting som de ikke har smakket selv, ikke har opplevet selv. Så
jag har skrivit det allt, det tvöjda, det spillade det ut och det kallade det allt, allt förvirring och hysteri. Hysteri och tekun gott kalla það kjöt. Það allt kjöt. Áttu það bara ræna kjöt. Allt kjöt. Ég var að segja það er. Og sannlöginn tann að þeir eru fullkomlu kjöt. Púra og andli. Og Men här är det att det här. Du tyckte det är inte alltid. Men det är bäst att du bara måste flytta in i törnen. Flytta in i törnen. Kräggvade. Titta. Du vet att du vet vad du äger. Du vet vad du bast till. Du känner, du är ju Jesus, han som frälste dig, han som mötte dig, han som du känt. Jag hade Jesus, han som jag bygger till, gav Jesus. Och du bastan fyllade, du bastan brukade, du bastan, du förtullade upp bastlanser av öll hjärta och hans kraft kom ut. Och så kallade det där. Satan, eller ande, ba. Ta vänta du där bara och leta dig öja sina fagkunna, alltså. Du kanst inte. Alltså, det är lika längt ute som farisearen som sa att du vid Jesus att han kastade ut eller ande vid Beelzebub, alltså. Men, jo, alltså, ger det där övidande, är det blind och övidande, så fær ikke se noe med dømmen. Jeg lærte det opp til gods. Men kunne de vite bedre, og de gjøre det på en så ljøte måte, og så avhalte den og ditt og datten, så snakket Jesus om det i sambanden, at ja, de som sier et ord med mennesker sin, de skal få fyrtjøving, men de som spotter, de som godspotter med de halge andene, han hever ikke fyrtjøving, hvert jo i hese verølt, og heldre inn i kommande. Så tenk om du gjør det så vel å passe på at det kun, tenk om du gjør det så vel for å huske om hva det sier, tenk om du gjør det så vel for å lese sin demøyre til hva bøybel, tenk om du gjør det så vel å knuse til hva derbybriller, knuse der, og få at det kan heldur Guds årsbriller, Paulusbriller, få at det kan Paulusbriller, Petersbriller, Jesusbriller, og lese Guds år vid tøymbrillene, Pia. Ja. Fyrsta King James-bibelen i 8, det var i 1995, kjøpte han i Hetlandet. Det var en Schofield. Vi Schofield notes og alt det her. Han falt størst mørselig. Han falt størst ikke røyen. Nå skal jeg bare ha en Cambridge text only. Og en førske tøying av henne. Text only. Og så kunne folk halte sånne notater i 200 øren bøkken. Utanfor bøyblene. Det har ikke høyme i bøyblene. Studiebøybler. Det er et møgne med etan Guds spottelier. Jeg kløyna tøyn i åren i Guds år, tar det ångest å søyma. Nei, tar det ångest å søyma. Du finner ånga notat i førskru King James. Ånga fjordnotum, nekast han. Litt nok, du finner en åralista, og du finner en fragrøyngu måle, hos det er, og en fragrøyngu om tegnene og framburarmerskene og en tøying av tilåkningar i pistolene, men det. Annars er alt bare Guds høyleia, skuira, durtsama,
mannsjuta, krönsjuta år, kjærs vel. Så at jeg rette nå, alt så sjur om dagen, jeg har en vordlista vi, ta en vimersingen, jeg har gjørst, jeg har lyst i måten han til vårt rattlyse, så har vi iPaden som har skrivet en vimersing, hvis jeg akkurat, hvis jeg følger til, her en klumper og, man kan løsne det her som det opp, utan att bryta tutning som reglerar det bara åra där följt jag att stå höst. Åre sunnen, sunnen åre. Och i sunn i hand och stäng för det, och i hand sunnen. Vi kvarst. Och slugt hink. Till det här som sitter i gärna nu. Stavfoiler, eller foiler, är det kan, tar ganska 4-5 i biblene. Som vi har funnit. Hitt är bara finpussingar. Finpussingar, ja. Ja. Jag hörde till att ta i god till norskt ömme. Ta blir allt. Ta som frier och harmonier in i allt. Och jag hörde till att ta tås i en mera roligt. Samla ta er hu ta frier hu han och frier hjärtan och ta är det bara tankar alltså ta er och tankar och mer evigheter armatosar jag har ju ankrun inslag av just kvätterall vad det skont med här jag rollar så minst det kan jag göra det här nu minst jag kan ja hick nej egentligen är det här skralltömt kött. Ta er det ikke. Ta er det ikke ut i. Det som gjør det, mettende, eller det som gjør at det er akkurat, Guds ande kan være, vi omkring till att han vill tala också ut i det här, du vet. Han vill giv i okkur, han vill en hälsan, alltså du vet. Och till er okkur som han giv där ur sin åre, men till oss nu en upplätning, alltså till er, det kan vara år om det, eller rundan om det, men till er alltså in till åre och så utdattra. Ständigt här till Jeremia 16, 13. Og Herre, vevn Israels, allir som yfirgeva te skulle skammast, og tar som vujja fra mer skulle vera skrivaier og gjørene. Eða tog jeg tar hava yfirgevi Herran, kjeldu livande vatna. Because they have forsaken the Lord, the fountain of living waters. Han en kjelte av livande vötnen. Vi må ikke ivitje av Herran. Han kjeltan av livande vötnen. Kjeltan. Og til det vi får en kjelte inn i okken. Det er åpenbart det som hendte da jeg ble enda noe av det her. Men så sier du, ja, men varst du ikke langt enda noe av det? Jo. Jeg vet at det finnes folk som sier at det var ikke skil om henne vittnesbord. Han struer med seg selv. Nå er... Du pleier å snakke om tverhendinger. Nå er knapt en tria kommende nå i. Jeg sier det som det er. Her var en tria. Og det som hendte ta, det hendte ta. Det ble filter ta. Men Arne, det er jeg altså fri. Altså, jeg visste jeg var endre noe kjør, men jeg var taumor. Her ble filter. Men tvormannar sjøtten blei anstøypter. Jeg kvette nu te. Jeg tar måske heldig for å sette din ui kvette er. Du varst åpenbart ikke kvette er. Spyrst du kvette er, så er det et klart tegn om at du ikke vil smakke det. Hva ser du feilet der? Takk så er man. Pressa din inn til herran. Fær opp klokken 6 om morgen. Og bi. Og fortsett å bli, halt av fram. Fær til å bli
tøyma við trúja mannar. Hevur nakan gjørt tað lúvnun? Allar hest ongan tøy, ja. Så så kanst du så sort av kompetent til at til yvir hover hava na vimaskink. Johannes 4:14, men kvør som helst ut drekkur av tøy vatn som eg skal gjev honum, skal aldri tista. Men vatn som eg skal gjev honum, skal vera oi honum og kjelta, hatt merkelta. Han skal geva vatn, og så tøy vatn kom inn, tøy vatn og kjelta. Og kjelta av vatn, vedlandi opp, inn i evutverandi løv. Til tøy at han, ta vatn som du fast inn, til heile andin, det ikke bare vatn. Vatn, så slurpa den i bygjen seg der. Nei, det som du fast inn til heile andin. Men tøy han kommer inn som en denne kjeltan, så vedler han opp. Ja. Så jeg tror ikke at kristenløvet er stivust. Du kan være innsiklet av høyre andan, men ikke filter. Du kan være filter. Du filter, så er du også innsiklet av. Men så kan du være anstøypter. Og du er også flere slø av anstøype. Du kan være anstøypter. Men så kan du være døpt ved høyre andan og elde. Men så kan du også være salvaver, og der salvingene kunne være ymser. Det kan også være en salving av myndeløyga, fra gode. En kongelig myndeløyga. David var salvaver flere ferier. Han var salvaver øyne for her, var det over Israel, bare, så var han salvaver atter over Jota og Israel, så var det salvaver, jeg mener han var salvaver tre for Østene. Tøy han endelig trakket til, tøy han fikk, og tøy fikk han myndeløyga. Sige okkur for kjært, så var signan øyde rætta, men altså, jeg sier det så vel som jeg kan. Jeg vet ikke alt. Jeg vil ikke, jeg er ikke en svika profetur, vi er ikke en svika profetur, vi vilja. Jeg røyne jeg sier det satt. Ja, hva har du skuld dessa? Samager. Vatten, ja. Jesaja. Jesaja. Bå ja, det ånførte eller trojførte? Det så øyla godt det her til Jesaja. Ja. Hunter til meg. Det kan være tur. Tøyen så vart. På ikke. Ja. Solmur 41:16. Ta i tør ørmo og tørvande søkja vatn. Vatn? Det som vi da snakker om. Og ikke ikke finst. Og tør at tunga svøyker av tosta. Du tistur, andlega tistur, så vil Herren geva dig en slursk, altså, av slursk av vatnet. Så sier, Herren vil høyra tøyr, god Israels vil ikke ivegeva tøyr, vil åpna løtjer i høvenplossen, og kjeldur i myen dølunen. Han vil åpna løtjer til øyer, i høvenplossen, han vil åpna, knapplega koma der fram her som det ikke var fyrr. Og kjeldur mye om dølen, og han kjeldur knapplega sprujt av vatn opp, knapplega ikke. Han Herren gjør det. Jeg vil gjøre øyene til en hila vatne, og ta turra landet til linder av vatne. Ta turra landet til linder, flortel. Kjeldur livande vatna, flortel. Jeg var ikke brøyt. Jeg har ikke gjort at kjeldene er livende vattnet. Nei, livende vattnet. Jeg kan legge hånden om mitt hjerte og si at jeg har tøtt rett. Jeg har ikke sammenskabit om øynsetning i første King James. Jeg har tøtt rett. Du må bare lære deg å lese.
helst det. Han opnar løtjer i høven plassen og kjeldur i en dølen. Jeg vil gjøre øyene til en hel av vatten og ta torre landet til linder av vatten. Ta, du føler det. Ta til åpne. Ta til veldig frem, du føler det. Og han som lurter etter øyne mennesker som øyer til og som tåser ut fra tøy, ta kommer du til å gjøre munnen, ta renner du til å gjøre munnen. Og du føler det. Ta du lurter etter årene, ta det det av Guds andre, bruker Guds andre til mennesker og tåser, så føler du at du... Du føler, hatt det var godt at det jeg følte meg, det var mye av oss nær, det smakket godt, du fikk snakket. Ikke bare nækket, men nøy, du kjente det. Hatt det var, altså, et frukst glas av vatten fra Guds andre, du forstår. Jobb, sier du, jobb nå ikke 20. Jobb, herre trett helt av fram sina dømesøve og sier, å, at jeg vær som i omliten og manavun, som i døven og ta i god varvåttet med. Ta i hans herre kjerste, skøyn og pjå. Og pjå munnen høtte. Hans herre kjerste, skøyn og pjå munnen høtte. Hva det det? Jeg forstiller deg hva det kjerste. Kjerste, Ljøs, hva brenner her? En flamma. Og flamman brände kvar. Och pjå, han sa det hött. Kvar sa du till annars? Gärningen av påslarna 2. Det kom en sus in av vinter. Fyllte allt steg här där vi var. Och det kom flammor lyckas med eld, av eld. Det skilde sig sånt och det sättes då. Kvann och öjna av tajmen. Och det tog att tala vid öron tungon. Som anden gav tajmen att framsia. Eller att mäla. Halleluja. Ja. Han där flamman här som jobb kände till. Det var alltså en nerver av Guds ande. Och pjamunen hade. Ta i Jack vid hans alljöse. Ta i vid hans alljöse. I Jack och Jögna Myrskor. Vid hans alljöse. Av Guds nerver. Och ens och i vär och i dövun ungdomsmunds. Ta i Guds løgndar mål, vær oppjå munnen tabernakle. Hva det tabernakle til et kjald? Han sa tabernakle til hans jæreska likam. Guds løgndar mål, vær oppjå. Oppjå. Iver hans høtte. Han kjente til samfellet vi god. Jobb. Jobb. Ja. Jobb kom her, eller god kom, Herren kom her og tala i vi Jobb og vinner hans her, at høyder at du sitter her, skjeideer her og i øsken i sanden og tvatla bort, prata bort. Herren kom og rett, sett i alt skapmat. Ja. Ta inn all måttu vi var enn tja mer, ta i munne bøden var du omme, ta i två i munne fet vi smøre, og kletter inn Helti mer ut løtjer av olju. Kletterin, hvor kletterin til? Ikke Petur, to. Kletterin i Kristus. Kletterin helti mer ut løtjer av olju. Hva er den oljan her? Olja. Salvelse. Holde anden. Kletterin helti mer ut løtjer av olju. Ja. Salmur 1 for 16. Hefðu tóla lusta. Salmur 1 for 16. Han skuldi haft fött høyr æsne við tí fínasta av kvøytinum. Og við honengi ur klettinum. Skulle jeg haft mettat hår. Han skulle ha født hår vid det fineste. Du skal alltid huske hva du leser. Det fineste av kvøyten. Hva er det kvøyte? Og til at her som vekser opp i hjørnet. Du kvøyte er, du tenker du miler kottene. Og hva gjør du ut hår? Du gjør brei. Hva er det brei?
Det Guds ord. Det finaste. Og det det djupa löndarmalene, det ryko tingene, det kjøtet i Guds ord. Det vil Herren geva dere detta. Ikke bare det. Og vi hånden gjør kletten, at du har kletten noen. Hon engur kvart det? Det det samma. Det det samma som olja. Hon engur. Skuld jag haft mätta till. Hon engur klätten skuld jag haft mätta till. Ja. Tack och lov. Deuteronomion 2:13. Oina för det kom en angel til mun. Han hei en krukku pja. Høgru öxl, helt av henne. Han hei bjarsljós yfir høttunum. Og så helti han i ure sér stóru krukkunni. Oina rikvu. Ta kom nýra høttu og rann nýra etter. Ta far inn i høttu og ta. Ta ég hugsa um það, ta ég fortaldi það fyrir önnum manni. Eldri kristnum manni. Jeg visste ikke om jeg skulle si honengur eller det var akkurat som honengur, altså. Honengur. Eller tjukk olja, det var akkurat tjukt. Det var akkurat som du åpner en honengskrukku, du vet. Hvis du vil ljøs at det er skuinu, du vet, til dette apelsingula, til dette djupa, ryka. Det det samme. Deuteronomion 2:13 på, ja. Ja, 13. Han lät han roja av hennon hövoplossun gärarenar, att han måtte äta ägrarna gröj. Och han fick han att sigva honeng ur klättenon, og olju ur tui tittnuta klettenun. Sæstu, honengur klettenun og olju ur tui tittnuta tui herra klettenun. Kletterin Kristus, tu suyir ur honun. Moses skulde tala til kletten, men så slau han kletten og vi stævun han. Men skulde tala til kletten, og kletterin skulde djeva vatn ur sér. Kletterin Kristus, som tu i øyemersinu, du måste färra till Kristus, du som gång och tunna pilgrimsfär, torrur, tistur, fär och tala till klätten. Inte slå han, han är långt slien. Men det att Moses slå han, det var profetiskt om det att han förra vara slien. Och han klonade. Och ur tog klivene rann vatten. Och det är akkurat det som hände vid Jesus och krossen. En ransmöver tog och spjöt och stack. Og så gjorde han sånn, og vatn og blå rann ut. Og det var akkurat spesielt tegn for Johannes. Han sier at han som sa dette, han vittner, og at han sa at det, hva så om vatn og blå rann? Og han gjør nekk på skjort. Jeg vittner, jeg sa at det, ja, dette vatn er nekk. Han tog det å forbinde det profetiskt ved gamle testamentet, ved kletten som Moses slå og sånn, ja. Men legg mæsje til at skal du hefa oljina og honengin som måttu sigva. Og han fekk hann að sigva. Hvordan sugi du? Du måst, det en lítil innsatsur, altså, skal du sigva. Det ikke bara leikast med það tjembæra. Du måst sigva. Men her det svo snar, at det stránast að byrja vi. Det stránast að du byrjar að sigva. Men ta du ert komin og is her rytmerna og rutinerna du kjenner til etter, så det nemmer. Kjøtar. Jeg opplevde det i morgen. Jeg sier ikke et år. Herren bjøver i meg. Jeg knela i og bare åpne hendene her. Og det jeg var spent, altså. Han bjøver i meg, du vet. Kom. Man vet om ikke færre. Han sier det. Vit om 24 signade. Vit kom, du får pröva. Och jag hugsar, du vet. Alltså,
trikvu nu mer vär vär det alltså hur så kött hände det alltså då vart tänd sig på när vi och tog lyckas som ja då vart det kom så att det kraft ut att det kommer kraft ut ja det kraft ut ja ikke Deuteronomion 5. Mosebok 2:3-4 Her stendur, han kletturinn. Hans versk fullkomme. Her stendur kletturinn við stórun. Han, Jehova Gud, fægirinn, sonurinn og haldjandinn. Han kletturinn. Han kletturinn. Kristus kletturinn. Du må sigva húnangur honum. Og olju ur tú tittnuta kletturinn. Du sigva olju. Det det, hvordan jeg vil du heve det? Han vil, han tror at vi tror. Han tror at vi tror. God tror at du tror han. Han bøyer etter at du bøyer til han, sier det. Han bøyer, han vønner, han innskyr. At du får til å heve samfunnet ved han. Jesaja, eller Esaja 45-15, sanneliga tu erst ein gut zum fjärlischte sjálvan gut ein gut zum fjärlischte sjálvan ta flest du sjúgan ongan tu han fjärlische kussu findet du han so tu bankar tu leutar tu bankar tu bijur ha Matteus 1. Matteus 1. Umbije og det skal være givet ikon. Søtje og det skulle finne. Bentje på og det skal være lett opp. Sagt du kanst umbije? Ask. Du kanst umbije og få. Så fækst du bare det som du bast om, men hette Trinvust, hette Møyr, søtje, og til skulle finne, hvordan søtje du etter? Ta søtje du etter honun, du varst edla tog som du søtje etter, men det legger opp til at du søtje etter en person. Det tredje bent jo på, og ting skal være lett opp, Det tatt om samfunnet. Du banker på, og anker åpner der, kom inn. Og så kommer du inn. Hver først du tar inn? Jeg tar ganske lykke trygg ved at du bibelsk kunne høpe til inn til aller høyligeste. Inn til herren. Han gjør der vatten. Og olje. Tog jeg kvørt han og ombyr fær, og han og søker finner, og honom som banker på, skal det være lett i oppfyr. Hvis du først, så vil det lett i oppfyr der. Herren åpner, han sier, kom. Og hev du by, trukker til. Herren møtte meg. Jeg hørte bare meg selv, det var skraltømt. Men så først, jeg vil først jeg drekke av henne. Så er det det, så setter du det at etter. Men knappelig, sier han rødt. Kom nu. Eller Herren sier, fær iver til hatta hjørni her knela. Hvor du så stolt at du vil gjøre det? Hva føler der? Gjør det. Knela. Hvis Herren sier, åpne hendene og hygg opp til munn. Gjør det. Hva reis du? Hvis du bænti fyrir að Satan skal koma út tættu søkja gud, så nekka gælvið þær. Nekka ráruskand gælvið þær. Tann som ombyr, tættu ombyr, ta hórin til verska, tættu søkjir, Ta salen til verska. Ta du bænkare på. Ta anden til verska. Hvor sier det? Ta god ande.
og tar sin tilbyja han må tilbyja han ui anda og sannløyga. Hóur hefur samskipti við hóa. Sál hefur samskipti við sál. Andi møtir anda. Gúdir andi. Skaltu møta gúdi, så måst du genga inn ui andanum. Ikki í sálinni, ikki vitinu bönun, jú, jú, æsni. Men du måst koma her til at du byr við andanum. Ikki bara við munnunum. Det betyr til at byr við munnunum, men ditt hjärsta fjärst fra gúdi. Jesus segir det. Det er folk narskast mer vissinu munnum, men ditt hjärsta fjärst fra mer. Hvað det så að byr við anda? Jú, tar som tilbyr han mot tilbyr við anda og sannlöga. Hvað det så að byggja í anda, að søkja Gud í anda, til að søkja han tilbyggja han í anda og sannlega. Er sonnun, ikkje bara munnunun, men við hjartanum. Kom nú til Jesaja 26:8-9. Jesaja 26:8-9. Hør her. Vi munu sal hef ég tróa til nóttuna. Ja, vi munu anda innan umer, vilja søkja til orla. Sagt du? Fra åtta, jeg lest nu ikke her fra åtta. Ja, av vei døumatuna og herre hef vi vant etter ter. Tråanen til okkara sal til navntut. Salen tråar. Hon inskir. Hon kan ikkje mørre det. Tråanen tjokkara sval til navntut og til endur minningen om det. Så sier han, vi munne sval her vi tråa. At du her? Tråa. Det ikkje nok. Vi munne sval her vi tråa til om nottena. Jeg tråi det så, tråi det. Ligger om nottena, jeg tråi det herre, jeg tråi det, jeg tråi det. Da møter hun ikkje. Men så sier han, ja, vi må innan anda innan ui mer. Ville søtja det. Og ikke det litt å tro av god om nottene, klant fyr om nottene. Herre, kom, herre, kom, herre, tro av det, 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 det. Jeg har også gjort det. Tøy meg vis, det jeg vis, mann vis, jeg har gjort nekva tøy. Men så sier han, vi må innan anda innan ui mer, ville søtja til orla. Orla. First thing in the morning, fær upp, tulja. Det är det som Herren kräver av mig. Han kräver det av mig. Att det ska upp av bia. Och till bön. Till inte meditation, till inte yoga, något vatt. Men det bön till bia. Ja, telefonen blir fullt där. Jag säger till bön alltså. Men Det är upprent. Du stövlar, du brukar år, men du stövlar inte på att du har åren högt. Du stövlar inte på att du har länge bön. Du blir långt just nejut. Du söker inte till finner, det vill säga att du blir inte till fast. Men det är inte det som ger att du fast. Och du kan tro av att du har sval, men det är, nej, det är inte förrän du vet en anda innan ut här. Søkjer Gud orla. Sagt du? Vi munne sval har vi tråa til. Ja, vi munne anda innan ui mer ville søkja til. A søkja. Ta hefur du sansenar, virknar, at du ökjennom, at du kan finna. A tråa til jeg vilja haft, jeg vil hava. Men til ta du ikke rett innstillar, ta fast du ikke. Tu är detta trinvust. Hade
Øsne Mathias Sjæsjæ hatt trinnvust om bygje, og det skal være givetekun, jo jo. Søtje du skulle finna. Vent jo på, og det skal være lagt oppfyrdekun. Det skal være lagt oppfyrdekun. Så det sånn med tru, trus, åkt. Salmur 338 Ó gud, tú ert gud mun. Orla vil søkja þig. Mun sál tistir eftir þær. Munin kjøti langist eftir þær. Men hvað það sem søkjir? Til andin. Ja, við samanbera við hitt som lösu Jóhanni, så søkja við þetta til andin. Við munin anda vil søkja þig orla. Ó gud, tú ert, tú skal man alltid Alltid leta Guds ord upp vid Guds ord. Og god, du ert god mun. Orla vil jeg søke til. Alt det her, orla. Ikke sånt, ikke mitt nåttene, orla. Mun sal tister etter det her. Mun kjøte langest etter det her og i øynene torren og tisten lande. Her er ikke vatten her. Her er ikke vatten her. Alt det vatten, sagt du. Men vil han gjøre der? Ja, han vil gjøre der. Han vil gjøre der. Men du må søke han ved andan. Orla. Fær. Jeg ætla jeg enda video her. Jeg ætla ikke at det skulle bli så lengt video. I behøver ikke. Men jeg kommer tanker om åkt. Jeg nevnte at her. At det her. At Herren tråer at vi er tråhavur. Han bøyer, han høylaver. Han ikke easy come, easy go, as du vorst. Han ikke lukka som du vorst, vi kunne sifte han og bæra, du vorst. Når han vil, eit eller annars sted, er han kostbærer. Sjålt om han djeves i fegin, men han vil òsne, vorst, ui, det òsne at du måst djeva til, at du måst møyna det. Han uppenberar sig inte. Kött och bara. Jo, visst du mönar det. Och jag sa någon hjärsta. Och det är inte det var stod. Eller det är sannolagen. Så kan det gänga kött. Det här i bön kan täcka länka tog. Visst du bön täcka länka tog. Och när du har mött vid herran. Så är det tog till näck kött i vägen. Är inte kött i vägen. Og du bøyen av du i andanen, og byr fra hjertanen, i sånne hjerta, orla, så møter han der. Hikk. Til troi, jeg halde til troi skriftet, jeg færger vittna til nu. Det er sånn visning at jeg bare åpner, du vet, det er bare her, jeg kjenner til etter, til de øyeste ting som du sier om. Lukas 24, og i samband vi Emmaus, vandrararnar fra 25. Ta segir han vi tøyr og darar og sannfører av hjärsta at tryggva öllum som profetan hefa tala. Åtti ikkje Kristus at hefa lii hese ting Jesus Kristus talar altså. Åtti ikkje Kristus hefa lii hese ting og affæra inn ui dursuina. Og byrjande vi Mosese og öllum profetunun utlegi han tøymun ui öllum skriftunun tingene vi vujtjande seg sjálfun. Hette meir enn tar genga fra øyne bøye til Emmaus. Og tar narskavst bygdene kveir tar fauru. Og han gjør det som om han vildi haft færre langur. Han gjør det som om at han fær vujar. Gjør det som om, hva er det til? Ja, han letar, han gav det til skin, men var det til som han atlai? Nei, han vildi at han skulle tar skulle nipp og igjen. Det var ikke våre tømmeljøst at det var en opprystende, Herre Jesus Kristus. Men ikke så stendur, men tar nøyde han, sier han det, vær tjåkon. Tøy til er med å kvalte, og dæveren er lengt lijen. Hva stendur det? Før han så bare å gjøre? Nei. Og han fær inn at dvølja tjåtøymon. Tar nøyde han, vær tjåkon. Det er det samme du måske gjøre ved Jesus. Du måske takke igjen.
Ver tjámar, herre. Fær ikkje framar. Så kjemur han inn at dvölja tjáðar. Så stendur það, og það bæra að, som han sett til mætar við tæmun, tæk han brei og var signaði tæk og breit og gæv til tæra. Og tæra eigi vöru opna, og tæra kjentu hann, og han kvarv ur sjón tæra. Til hefur hann úsinn upprisna líka, men han kundi koma og færa, gengu gjögnu lokaðar dýr akkar som han vildi. Men han kundi úsinn eita. Han breit brei og at samvitt á hann. Testendur sér, men testendur en ærastan. Sáttin jössin sama kapitlun, hér kannski lesa það hann að stóktan fisk og húnænskökku. Men higg, kom svo til hásongin. Hásongrin um hina hóttelskavu og hinn hóttelska ja. Hóttelska ja vid kristnu. Det kyrkjan, kyrkja bror Jesus Kristus. Men hotelska I Jesus Kristus. Det han. Og I kapitel 3. Det alltså om nottena. Ja. Åh, ja. Om nottena tegen glöjdet kvarnören. Det två, alltså... som är förälskad I. Men det är sådana som det är. Det är om natten av, det är tullig om morgonen, det är allt du. Att du söker herran. Hick. Ha sångren tro I. Om natten av min sång är sökt I han. Kvän så all min älskar. Är sökt I han. Men det fann han inte. Hon söker, hon löjtar till vi andan. Det är av sonnen alltså. Hon mojnar det. Jeg vil rysa nu og færa om stegin av gøtunum. Du får en ut av løyta. Hun desperat. Og at han med brøy og vevunum ville søtja han, kvann så all min elskar. Jeg søkte han, men jeg fann han ikkje. Vær menninir til vaktarmennin tar som alt av vakt om nottuna. Vær menninir som færa om stegin funnu meg. Til hverja jeg segi, Sæu tid han, kvann salmen elskar, hef tid seg han. Så stendet han, det var best eit sindur som fyrr fram vi tøymun utan at fann han. Og snakka vi tøyr, og så fyrr han løyde sin langur, og knapplega så finner hun han. Vars gatt at han merker, hon tror han av sin sang om nottena, finner han ikke. Så fyrr han ut, hon desperat, Og så møter hon vermonnen, vaktarmennir. Hvert merker det at halda vakt? Det merker det bia. Det vil si at hun kommer I kontakt vi bønarfolk. Og tar hun kommer I kontakt vi bønarfolk. Ta det bare et lydde bil. Ta var, så før hun var akkurat ferdig fra tøymen, så knapte jeg så fann hun han. Hva skal ta merker? Eller ikke tro at han heter han ikke. Du måtte bli et bønarmenneske. Du måtte bia vi øren. Eller bia fyr I øren, og nå bia fyr her. Eller du bier ekstremt nekv ansomhattler. Men til vi bønar gjerra. Det var best et sintur som før fram vi tar, men akkurat før vi tar, så fann han han. Det vi bønar gjerra. At du finner han. Halleluja.